kjøre tight her. Der satt kickflippen clean som bare av det. Sånn skal det være. Nose slide og ledsen. 50-50 ned bølgen mens han mistet lua på veien. Det er ganske vanlig innen skating å miste lua. Særlig på backside 360. Ja, 50-50 opp ledsen. Forsøk på ollie late backfoot flip. Da er tida ute, og du har tid til et siste triks. Siste triks nå. Jeg har på følelsen at det kommer til å bli crazy. Ollie ned fra quarterpipen. Han er i gang. Tre-tiktiflip opp Eurogapet. Kickflip ut trappa. Tight som bare det. Nose slide opp ledgen. Og cruiser en 50-50 med pop-out i bølgen. Han koser seg. Med lua i lomma. Heelflip i banken. Fifty-fifty, front er det 81 opp. Ja, dette var kult. Jeg har det gøy med å se på dette her. Front er dårlig i buen. Og forsøk på late backflip. Der er tida ute, og du skal få gjøre et siste trikk innen du går av scenen. Jeg synes du har gjort en god jobb. Nå kommer det heftigste, altså. Ollie, det så nesten ut som du skal gjøre en frontside ollie. Tusen takk skal du ha.